Jo da, det er Arne Nordsjøne. Det er fra passkontrollen på Værnes. Passkontroll? På Værnes, ja. Du, jeg lurer på om du har gyldig pass. Ja. Du har det? Ja. Ja, du har søkt om å få emigrert til Frankrike, har du ikke det? Hæ? Du har søkt om å få emigrert til Frankrike, har du ikke det? Emigrert til Frankrike? Den søknaden er da innvilget. Og, men det er bare om du har gyldig pass. Så hvis du vil sende oss det, passet så vi får sjekket, ja. Nei, jeg vet ikke. Du vet da, Arild Klaus, gjør du ikke? Ja. Ja. Du har jo søkt om å få emigrert til Frankrike. Har jeg det? Ja. Det er også passet det vi lurer på. Når din søknad er datert, da? Din søknad er datert 24. januar, står det. Hvor er det? I 89. Ikke? Nei. Har du drevet jøen med oss da? Drevet jøen da? Mhm. Du vet det er strengt straffbart det. Dere der spitsen er noen gang i dag. Ja, jeg er det jo. Ja, posten mitt er ikke 1994. 1994, ja. Nei, nei, hvor du skal i sommer, du, da? Hvor jeg skal i sommer? Mhm. Ja, det blir jo min dette, ja. Du skal jo ta fly. Ta fly hvor, da? Du hadde jo nødt til å ta fly. Ja, hvor skal du fly nå, da? Til Frankrike? Ja, det... Nei. Kan jeg fly til meg? Åh...